Ja, nå står maten og putrer, så nå er det bare å snikke seg til en røyk og en kaffe. Champignon. Da er det bare å smukke dette her på ovnen. Lek med maten. Ikke hør på mora det. Lek med maten. Det er ganske drøyt, men det kan man gjøre. Så jeg vil egentlig gå litt i kamp mot jordete mat. Jeg synes det er forferdelig mye prestisje, forferdelig mye jordere ute og går. Det som er godt med den her er jo at kyllingen blir ganske juicy fordi den ligger i kokosmelk. Ikke noe fancy smøse greier. Den maten som ser jævligst ut, det er den beste. Bruk de råvarene du har tilgjengelig og lek med det, så får du til det godt. Altså, det er vanskelig å dritte seg ut, egentlig. En god dag også. Det skal være mulig å lage seg mat fra bånda en hverdag, og det skal ikke ta mer enn en halvtimes tid, for det er det du har før alle er grinete og unge og hoggtenner. Og da har jeg et konsept i kokeboka som heter 2-25. Og det betyr to personer, 25 minutter, 225 grader i ovnen. Smukk, det var den i gang. Det funker i hverdagen. Og her bruker jeg rett og slett noe så ugjordete som boiling bag ris. Jeg kan nok koke ris, altså jeg vet hvordan det er, men herregud, den tar 10 minutter, den andre tar 20. Lett valg. Det må ta kort tid, men det kan godt smake godt for deg. Det ser lovende ut. Dette tar kortere tid enn å varme opp ovnen og varme en grandis. Dette her er jo ikke mulig å legge opp pent. Dette her er møljemat. Det er god møljemat. I den kokeboka jeg kommer med, så er det er mye forskjellig. Det er delt inn i litt forskjellige kapitler. Noe av det er turmat, ut på tur. Jeg har noe tradisjonsmat med. Jeg har med også bukko. Jeg har med noe så enkelt som fårikål, for det er mange som ikke vet hvordan de lager fårikål. Det er i det hele tatt ganske plain, men litt fantasifullt kanskje. Og ikke så jordete. Sånn. Den er litt sær og veldig god. Akkurat sånn som meg. Fuck jordete kjendiskokker. Klin til, lag din egen mat og kos deg med de råvarene du finner. Monas kokebok i salg nå.